Kjære Christian, tenk at dette her din siste dag hos oss. Vet jeg kan snakke for alle her, men jeg ser at du kommer til å bli dypt savnet. Jeg vet at Geiranger ikke verdens sentrum, liksom, men det trygt. Jeg hjemme. Nå har vi bestemt oss. Dette blir bra. Kanskje jeg til og med kan få litt mer oppmerksomhet enn det fjellet. Alt ok der oppe? Det bare noen sensorer som oppfører seg litt merkelig. Grunnvattnet sank plutselig her. Nå så mistet vi kontakten. Vi snakker om en 80 meter høy bølge her. Etter 10 minutter så finnes det ikke Geiranger lenger. Pappa, hva som skjer? Vi rekker det. Bare få Julia i sikkerhet. Sandra! Mamma, Sondre. Pappa, han skal gå og finne dem nå, han.